Bakkens prøveløp til start. Klar. En. To. Kjør. Har vi første fem på 38,2. Har vi passert 1000 meter, 37,8. Da løpsbanen åpnet for oppvarming igjen, og vi gjentar beskjed fra IST til alle aktive på banen her i dag. Beskjed fra plasssjef fra og med dagens andre løp er det da påbudt med skvettskjermer.